Dette er mitt land. Her leker jeg, sykler og bader om sommeren, går på ski om vinteren og går på skole. Her har jeg alle vennene mine. Siden jeg ble født, har det blitt varmere i Norge, og jeg er bare 11,5 år. Når jeg er over 40 år gammel, har temperaturen steget enda mer. Hvis vi fortsetter å øke utslippene av klimagasser slik vi har gjort frem til nå, kan Norge være 4,5 grad varmere når jeg blir gammel. Det kommer litt an på hvor jeg bor. I Finnmark kan det bli 6 grader varmere enn i dag. Det kan jo hende myggen trives bedre, men alle som bor der må regne med våte sommere. Vintre med lite snø vil bli vanlig mange steder. For eksempel kan vi gå på ski i Oslomarka bare noen uker i året. Om sommeren kan det bli mer tørke, og vi får flere tropenetter. Det vil også regne mye, og da mener jeg mye. Det kan bli flere oversvømmelser i byene, og det blir mer flom og skred. Og så vil havet stige langs hele kysten. På Vestlandet vil man kanskje oppleve oversvømmelser hvert eneste år. Jeg håper ikke det blir sånn når jeg blir voksen. Men klimaet har allerede forandret seg, og fremtiden blir enda varmere og enda våtere. Det betyr noe for meg og livet mitt. Og ditt.